Hei alle sammen, klokken ett, og det første dagen av Arendalsuka, så vi får prøve ikke å sprenge tidsskjema allerede på dag én. Så la oss prøve å bare hoppe ut i det, så kommer det helt sikkert litt vann opp til disse etter hvert, der for eksempel. Jeg har funnet glass. Fantastisk. Det var så veldig sånn klamt, så da det fint med litt vann. Veldig fint å se alle dere her, hvor vi i FN-sambandet stiller spørsmålet er FN-sjakk. Matt. Mitt navn Katarina Bu, jeg generalsekretær i FN-sambandet, og gjennom de neste 45 minuttene så skal vi spørre, hvorfor det sånn at mange av verdens land nå velger bilateralisme og regionale samarbeid framfor å løse de krisene vi står overfor sammen? Og hvordan preger og påvirker autoritære stater FN i dag? Har vi mistet troen på FN? Når vi snakker mer om NATO og EU og andre type internasjonale organisasjoner. Og hva kan i så fall bringe FN tilbake som den beste løsningen? Og må vi egentlig det? Det skal vi prøve å finne svar på de neste 45 minuttene. Vi skal undersøke om det virkelig krise dersom barnetroen på at konflikter løses best når alle land snakker sammen forvitrer. Og så skal vi se litt på hvordan handlingsrommet for norsk og nordisk utenrikspolitikk. Sammen med oss så har vi kanskje, det går ikke an å bli mer toppkvalifisert til å ta denne samtalen her sammen med oss. Først skal vi ha et panel bestående av ekspertene og de som har vært ute i verden og jobbet med dette. Velkommen til scenen, Torbjørn Jagland, tidligere statsminister og Europarådets generalsekretær. Henrik Urdal, som direktør ved PRIO. Og ikke minst Cecilie Hellestveit, som folkerettsekspert og utenrikspolitisk kommentator. Jeg står her, da. Flott. Ja, skal du følge vann også. Vi lever i krisetid. Det økende fattigdom, det mer ulikhet, vi har dødelige klimaendringer, flere kriger og konflikter, og stadig flere land går som sagt i autoritær retning. Derfor skal jeg stille dere alle tre et veldig, jeg skal stille dere faktisk tre veldig store spørsmål som dere skal prøve å svare på veldig kort med den fagbakgrunnen og de tankene dere kommer inn i dette med. Hvordan det disse krisene påvirker det internasjonale samarbeidet? Hvordan påvirker det FN? Og det sånn som vi spør i titlen på dette arrangementet, at FN sjakkmatt? Vær så god, Cecilie Hellestveit. Altså, det korte svaret faktisk nei. Hvis du ser på FN, så jo det på en måte internasjonal politikks grand old lady, som har forsøkt å forandre seg, forringe seg, gjennom de siste i hvert fall to tiår, uten å lykkes. Og folkeretten, som jo på en måte grunnfundamentet for FN, den jo mye eldre, den tidløs, og den finnes alltid. Spørsmålet hva består de reglene av? Og det som spørsmålet vårt i dag at folkeretten i FN-epoken har to hovedregler. Det ene krig ikke lov som verktøy i den utenrikspolitiske verktøyskassa, som hovedregel. Nummer to, det status quo. Hvis du skal endre grensene i verden, så skal du bruke fredelige virkemidler. Militære virkemidler ikke lov til å endre grenser. Og de to grunnreglene tror jeg ikke på vei ut vinduet. Men, altså fordi de fleste stater respekterer dette mesteparten av tiden. Og slik kommer det til å fortsette å være, men vi i en periode hvor de underliggende maktforholdene i verden i ferd med å endre seg. Vi på vei inn i en ny verden, og da det mye mer turbulent enn det pleier å være. Jeg tror ikke at grunnstrukturene kommer til å se annerledes ut om 20 år. Men mellom i dag og 20 år kommer vi antageligvis til å ha mange flere mellomstatlige konflikter, altså store og ganske blodige kriger enn det vi har vært vant med, dessverre. La meg ta et eksempel. Da Russland la ned veto i FNs sikkerhetsråd i sommer, det har Russland gjort veldig ofte de siste årene, fordi sikkerhetsrådet har opphevet Syrias suverenitet over egne grenser for humanitær hjelp inn fra Tyrkia. Og hver gang sikkerhetsrådet skal utvide den på en måte tilgangen, så har Russland kunnet si nei, vi legger ned veto, og vi vil gjerne ha dette og dette og dette og dette fra Tyrkia før vi sier ja. Så russerne har brukt det som på en måte et verktøy for å presse
stater som russerne på en måte forholder seg til gjennom Syria. I år så la russerne ned veto, og mange trodde at dette var akkurat det samme som vi har sett hvert år, men så kommer det ikke en reforhandling. Hvorfor ikke det? Fordi situasjonen har forandret seg. Så et russisk veto i Sikkerhetsrådet betyr ikke at Sikkerhetsrådet er satt sjakkmatt. Det betyr at situasjonen i Syria har nå kommet så langt av gårde gjennom andre mekanismer, at risikoen for en eskalering av den krigen til en regional konflikt er ikke der lenger. Og da er det Russland og Tyrkia og Syria og Iran som har en annen avtale fra juni som står seg, og da trenger de ikke Sikkerhetsrådet lenger. Og da er spørsmålet, hva skjer da? Jo, da får jo Russland mer innflytelse på bekostning av USA, Frankrike og Storbritannia. Så det betyr at russerne i realiteten får mer makt, men og Sikkerhetsrådet settes ut på sidelinjen, fordi det er ikke nødvendigvis lenger Sikkerhetsrådets bord. Vi leser det som at Sikkerhetsrådet er satt sjakkmatt. Fordi vår analyse er at folkeretten er i ferd med å svikte for vårt formål. Og det som i realiteten har skjedd de siste årene er at mange flere store stater og mellomstore stater nå kan bruke folkeretten og reglene om sikkerhet, internasjonal fred og sikkerhet, til å tjene sine interesser. Det betyr at vi har spilt på en, skal vi si, en fotballanalogi da. Vi har spilt på motstanderens banehalvdel i 3 tiår, og nå har plutselig motstanderen kommet over på vår banehalvdel, og så oppdager vi hva det betyr. Og det liker vi dårlig, fordi vi har mye mindre kontroll. Så jeg tror at det er det som er den riktige diagnosen, at folkeretten svikter til en viss grad for oss. Og vi er ikke vant med å tenke slik, og vi liker det særlig dårlig på bakgrunn av det Russland har gjort mot Ukraina i Europa. Torbjørn Øgland, er FN sjakkmatt? Er du enig i denne analysen? Mitt svar er dessverre ja. FN, når det gjelder krig- og fredsspørsmålet, har vært sjakkmatt veldig lenge. Særlig de siste 20 årene. FNs sikkerhetsråd har ikke gjort det som står i FN-pakten. Jeg vil nødig liksom se ut som en prest, det høres ut som en prest, men jeg har lyst til å sitere teksten, hva som står i artikkel 24 i FN-pakten. FNs sikkerhetsråds oppgave er å sikre fred og stabilitet i verden, og de viktigste ordene kommer etterpå. Sikkerhetsrådet handler på vegne av alle medlemslandene. Har de gjort det? Nei. Vetomaktene har gang på gang handlet på vegne av seg selv, og dermed bidratt til å undergrave hele folkeretten, som i virkeligheten er praktisk talt død for de som sitter i Sikkerhetsrådet. Særlig vetomaktene. Vi kan bare se på de siste 20 årene hva som har skjedd. Eller de siste 50 årene. Israel har ikke oppfylt Sikkerhetsrådets resolusjon 242 i 50 år og okkupert de palestinske områdene. Hva har Sikkerhetsrådet gjort? Invasjonen i Irak, som dessverre har større følger, i hvert fall til nå, enn krigen i Ukraina, skjedde uten Sikkerhetsrådets autorisasjon, på tross av at flere medlemmer av Sikkerhetsrådet var imot det, så bare gjorde amerikanerne. Bombingen av Libya trakk seg lenger enn det som Sikkerhetsrådet hadde vedtatt. Det førte til regimeendring og drap på landets statsleder, som gjorde at staten kollapset. Og hvorfor har vi tusenvis av mennesker som dør i Middelhavet nå? Jo, fordi det er ikke noen stat i Libya som kan hindre menneskesmuglerne å sende folk ut på åpent hav i disse små båtene. Og nå sist, da Russlands aggresjon mot Ukraina, det, etter min oppfatning, det grusomste tilfellet til nå, det må sies. Men det er ikke det første tilfellet. Så vetomakten i Sikkerhetsrådet har handlet på vegne av seg selv og sine egne interesser, ikke på vegne av oss alle, som det står. Og det er grunnproblemet i verden i dag. Jeg er enig i at reglene i folkeretten, sånn som er beskrevet i FN-pakten særlig, står seg og kommer til å overleve. Men dessverre så har FN vært maktesløs. Jeg har bare lyst til å si en ting. Når man snakker om at de internasjonale organisasjonenes takling av Ukraina-krisen har vært så vellykket,
Hvilken boble befinner man seg i? Hvis man kan hevde noe sånt nå. Vi har en krig, den forferdeligste krigen i Europa siden 2. verdenskrig. Og hvorfor fikk vi de internasjonale organisasjonene med Europarådet, EU, OSSE, som skulle som i henhold til FN-pakten skal handle på vegne av FN? Alt dette ble etablert for å hindre nye kriger. Og så bare fikk vi en krig. Da amerikanerne begynte å melde om at invasjonen i Irak, nei, i Ukraina kom til å skje, så foretok man seg ingenting. OSSE, som har mandat til å handle på vegne av FN, hadde ikke engang et toppmøte. Så jeg mener, dette er en fullstendig fiasko for det internasjonale samfunn, at vi har fått denne forferdelige krigen. Og når man da sier, de handler på vegne av oss, de kriger på vegne av oss, så får man ikke de våpen man trenger til å krige på vegne av oss. Så, og nå sitter vi i en situasjon der Ukraina har tapt 20% av sitt landområde, og stor del av landområdet er minelagt, og 100 000 av mennesker er drept, og mange millioner på flukt. Så sier man at det er en vellykket sak fra vestlig side. Det er ikke det. Det er en fiasko. Vi skal komme tilbake til Sikkerhetsrådet og vetoretten. Men Henrik Urdal, kan du også gi oss liksom en kort svar på, kanskje si litt om hvordan dette bildet vi ser internasjonalt med mer kriser, mer konflikt, hvordan påvirker det egentlig FN? Kan du si litt om det, og om det egentlig setter FN sjakkmatt? Er du enig med disse to? De er jo litt ulike meninger her. Jeg tror ikke nødvendigvis vi er så forferdelig uenige. Jeg tror heldigvis ikke at FN har spilt sjakkmatt, og så er jeg ikke uenig på noen som helst måte med Jagland i at det er på noen områder så har vi sviktet fullstendig. Men hvis vi skal holde oss til sjakkmetaforen, så vil jeg jo si at FN har en ganske utfordrende stilling. Det er på ingen måte noen klar vunnet stilling. Og det gjelder jo forskjellige forhold. Det gjelder både interne forhold. Spørsmålet om FN på ulike måter er oppsatt på og organisert på en måte som gjør at man kan få løst verdensproblemene. Og Sikkerhetsrådet er allerede identifisert som på en måte en arena hvor det er åpenbart at det ikke er riktig. Hvor du har ikke sant, verdens mest folkerike stat, India, som ikke er representert fast i Sikkerhetsrådet. Du har det afrikanske kontinentet som sitter uten fast plass. Så det er mange på en måte store spørsmål knyttet til det. Og så er det jo selvfølgelig det at de store globale spørsmålene nå er så veldig dominerende. Vi har klimakrisen. Vi har også nå en situasjon hvor vi har det høyeste antall konflikter i verden som er målt siden 2. verdenskrig. Og vi har flest antall drepte siden en gang på 80-tallet. Viktig for øvrig at Ukraina ikke er den mest intense konflikten vi har i verden. Etiopia hadde betydelig flere døde i fjor enn det Ukraina hadde. Og så er det selvfølgelig også det som nevnes ofte med den demokratiske tilbakegangen, hvor det altså på begynnelsen av 2000-tallet var 3 ganger så mange land som gikk fra autokrati mot demokrati som motsatt, og nå er vi i den diametralt motsatte posisjonen. Nå er det 3 ganger så mange land som går fra demokrati, eller mer demokratisk, mot mer autokratisk. Så FN står overfor noen veldig betydelige utfordringer. Og så er det til slutt dette med at vi står nå i en stadig mer polarisert situasjon, en mer multipolar situasjon. Vi har ofte framstilt igjen med spørsmål om FN og FNs generalforsamling denne første Ukraina-vedtaket som en suksess. Men det er også det er viktig å si at det var, hvis du ser på kartet, så ser det ganske mye mer sammensatt ut. Og 27% av FNs medlemsland stemte ikke for det som jo var et vedtak om et eklatant brudd på FN-charteret. Og nesten halvparten av alle afrikanske land stemte ikke for resolusjonen. Så det er et bilde som Cecilie var inne på, mye mer sammensatt. Mm. Cecilie Helstad, du skal få lov til å kommentere, men jeg litt nysgjerrig, fordi du sier om 20 år. Da blir jeg jo litt positiv, for da tenker jeg at det skal vi klare, da barna mine blitt voksne, da kan vi gi dem en litt bedre verden. Hvor, kan du svare på det dine foregående har sagt, som jeg vet du vil kommentere på, men også gjerne, hva er det som vil skje om 20 år? Nei, altså, det er jo for så vidt slik at vi er jo ikke så uenige her, det er bare litt ulike innfallsvinkler, men jeg vil bare være, det er en ting jeg har lyst til å presisere, og det er delvis svar på de spørsmålene, så det er delvis en kommentar her, og det er at FNs sikkerhetsråd, når de skal på en måte ta vare på verdensfreden på vegne av seg og alle andre, så handler det om krig mellom stater. Og hvor mange kriger har vi hatt mellom stater siden 1945? Henrik Urdal,
Ikke så mange. Vi har hatt noen, og de har vanligvis kommet som følge av at en eller annen vetomakt har brutt FN-pakten. Og da har FN-sikkerhetsråd vært satt på sidelinjen, og det er Storbritannia, Falklandsøyene, jeg nevner i fleng. Det er mange av de mellomstatlige konfliktene som vi har hatt, hvor stormaktene har gått ut og gjort dette allikevel. Det er det samme i dag. Problemet vårt er det har kommet til Europa. Og det trodde vi aldri kom til å gjenta seg. Ikke sant? Og den 20-årsperioden vi snakker om nå, tror jeg er en periode hvor vi må se for oss at det kan komme til å bli flere mellomstatlige konflikter. Ukraina-krigen sjokkerer oss av to grunner. Og det ene er at vi trodde ikke at den type krig skulle komme til Europa, og så trodde vi heller ikke at den type krig skulle komme tilbake. To store, stående arméer på 1000 kilometer lange skyttergraver som massakrerer hverandre måned etter måned. Ikke sant? Det trodde vi var over. Og så har vi nå skjønt at hjelp, det finnes. Og det kommer antageligvis også til å finnes fremover. Hva gjør vi med det? Fordi vårt tankesett er innrettet på en helt annen virkelighet. Så jeg tenker nok at litt av FN-sikkerhetsråd hovedoppgave fremover er å sørge for at alle de konfliktene som Henrik Urdal snakker om at vi har nå på statistikken, som de aller fleste er interne, gjerne masse regionale og globale stormakter som deltar, det er å sørge for at de ikke eskalerer til mellomstatlige konflikter. Det er oppgaven. Og lande om 8, 15, 20 år i en ny orden uten at vi får for mange av de regionale, eller Gud forby, globale. Eller globale, den ene globale konflikten. Så det tenker jeg er et mørkt bilde, men allikevel en realistisk beskrivelse. Men Torbjørn Jagland, du har ledet Europarådet, og nå er jeg litt usikker på om du egentlig mener at alle har mislyktes om med Ukraina-krigen. EU spesielt har jo fått ros for hvordan de har håndtert den. Du kan jo godt svare på om du er enig eller ikke. Men også gjerne på dette Cecilia innom nå. Er dette med økt regionalisering, er det 100% en negativ trend, eller er det også positivt? Ja, når det gjelder EU, så alle kjenner mitt standpunkt. Jeg var med på i fredsprisen til EU, og jeg står for det fortsatt. Og det er den absolutt viktigste institusjonen vi har i Europa. Men jeg mener også at EU har gjort store feil i hvordan man håndterte denne Ukraina-konflikten. Jeg mener at den konflikten vi har nå, den burde egentlig aldri ha oppstått. Ved at vi har et enormt maskineri av internasjonale institusjoner som skulle ha handlet annerledes, som skulle ha sørget for at denne krigen ikke kom i gang. Det er meningen med alle de institusjonene. Det var hovedbegrunnelsen for at vi etablerte dem. Og så når den likevel kommer i gang, så later vi som om vi ikke har noe skyld i det. Hva skyldes det? Hva skyldes det? Hvorfor klarer de ikke å gjøre jobben sin? Ja, jeg kan kunne gått innom hele den Ukraina-konflikten, men siden du, Cecilie, nevner det at Sikkerhetsrådets oppgave er å sørge for at interne forhold i land ikke utvikler seg til mellomstatlige konflikter og kriger, så er jeg delvis enig i det. Og det sier jo på bakgrunn av også Ukraina-konflikten, og den kommer jo i gang fordi det landet var gjennomkorrupt, og det ble revolusjon. Og i revolusjonens øyeblikk så misbrukte Putin dette, og han hadde altså den samme situasjonen internt i sitt eget land. Ved at det var ikke sant, korrupsjon, ikke frie medier, ikke et uavhengig parlament som kunne motsi han. Så alt dette kom i gang som følge av interne forhold i de to landene. Men det er et større bilde, og da kommer jeg til det at FNs sikkerhetsoppgave er også å hindre at det blir mellomstatlige konflikter og kriger. Og hvis vi ser på Europa i dag, og Ukraina er ett eksempel, og det er det at de fikk egentlig aldri sin status godkjent i Europa. Og vi har flere andre land som er i samme situasjon, blant annet Moldova og Georgia. Og når man snakker om at det ikke kan bli nye kriger, så kan vi se på de to landene. Det er omtrent det samme situasjonen som for Ukraina, som ble overlatt til seg selv, og det ble en geopolitisk arena. Ukraina ble lovet NATO-medlemskap, men fikk det aldri. Georgia det samme.
hvor og Moldova, de har nøyaktig samme interne konflikter med russisktalende befolkning, utbryterrepublikker som Russland styrer. Så det jo en åpen dør for nye konflikter i Europa, og grunnen at det aldri egentlig ble anerkjent at dette var Europas sikkerhetsproblemer. Og nå ser vi at det det. Og derfor så mener jeg at FN nødt til å håndtere dette, særlig gjennom OSSE, som har hovedoppgaven. Det jo en regional organisasjon på vegne av FN, men som da krigen kom i gang, bare satt rolig og så på, ble tilskuer. Henrik Urdal, jeg har ikke helt lyst til å slippe dette med regionalisering. Du var innom India, sin manglende plass i Sikkerhetsrådet, afrikanske land. Og så snakker vi om at det mer autoritære stater globalt, men også da åpenbart representert i FN. Kan du si noe om hvordan det motarbeider det multilaterale samarbeidet, hvis vi ser litt bort fra Ukraina akkurat nå? Hvorfor motarbeider de på en måte det vi synes den fantastiske barnetroen? Jeg tror Cecilie var inne på det helt i starten, at fundamentalt så det, tror jeg, riktig at de fleste landene støtter multilateral samhandling der det tjener deres grunnleggende interesser. At det det snakk om, man motarbeider det også der hvor man åpenbart har interesse av det. Og Norge, i likhet med andre små land, har en interesse av et regelbasert internasjonalt samfunn. Mens vi ser at de store landene jo da altså stormaktenes holdning til FN de er både forent i sin motstand mot FN-reform, og de er også tilpasningsdyktige når det gjelder tilslutning til internasjonale avtaler og organisasjoner, enten det i ICC eller det klasevåpenkonvensjoner og andre ting. Er det jo litt viktig, altså vi tanker på Sikkerhetsrådet, at Sikkerhetsrådet fungerer jo slik det gjør. Det en feature, ikke en bug. Det laget slik fordi at det viktig å få med, eller var viktig å få med stormaktene på å etablere en internasjonal organisasjon, og så det viktig at ikke det blir en sovepute for å ikke tenke gjennom hvordan man kan reformere det systemet som nå 80 år gammelt. Det, tenker jeg, litt viktig å se på. Altså vi har en situasjon nå, som jeg sa, hvor veldig mange afrikanske land, særlig mange land i sør, oppfatter Ukraina-konflikten som et europeisk problem. De oppfatter det ikke som den, på en måte, det store skisma som vi ofte ser det som. Det har vært en tilbøyelighet blant vestlige land til å spille på den andre banehalvdelen, til både å tøye regler og til å tilpasse, på en måte som nå kommer tilbake og slår litt beina under oss. Jeg tror jo det viktig at man når man tenker nå fremover, jeg ser ikke regionale organisasjoner nødvendigvis som en uønsket konkurranse med FN-systemet. Jeg tenker at man må finne de gode samarbeidsflatene, man må finne de gode regionale løsningene. Det interessant nå å se på hva som skjer med ECOWAS i forhold til konflikten i Niger, og AU som nå har støttet til militær intervensjon. Jeg er sikker på at Cecilie brenner etter å si noe om det også, men det er viktig å tenke på hvordan man kan i en ny arkitektur klare å skape de samarbeidsflatene mellom FN-systemet og de regionale organisasjonene, for jeg tror de kommet for å bli, og det delvis også en reaksjon på nettopp det jeg sa, den frustrasjonen som føles i mange land i sør, blant annet i Afrika, over at FN, som jo håndterer 50% av Sikkerhetsrådets saker, dreier seg om Afrika, 70% av disse altså kapittel 7 mandatene for fredsbevarende operasjoner, gjelder afrikanske land, og der det en mismatch i den nåværende måten vi organiserer Sikkerhetsrådet på, internasjonal sikkerhet på. Jeg sa i forkant at dere gjerne kommenterer på hverandre underveis, jeg blir så glad når de står og dirrer, men vi må faktisk gå inn for landing, for vi skal få politikerne også som skal finne løsningene på dette, men derfor skal dere få lov til å få siste ord, du skal få lov å svare på det, Cecilie, og så skal du svare på, eller gi en utfordring. Nå Henrik innom noe, finne de kontaktflatene. Er det annet? Hva det politikerne, våre utenrikspolitikere, må gjøre for å, hva heter det? Ikke sette FN sjakkmatt. Altså, hva heter det i sjakkspråket? Få det uløst, få løst opp sjakkmatten. Altså, vi har jo ikke snakket om Norge enda, fordi den verden som vi nå har beskrevet her, den litt krevende for oss.
fordi vi har latt vi har hatt en utenrikspolitikk og en sikkerhetspolitikk som har basert seg på at dette her systemet fungerer omtrent optimalt. Men jeg vil også si to ting. Det ene er at de regionale organisasjonene, de er basert på konsensus. Grunnen til at OSSE ikke kunne gripe inn er at det er en konsensusbasert organisasjon på alle ting bortsett fra Moskva-mekanismen, som er tre fjerdedels flertall, og den fungerer nå. Men de, og det samme gjelder ECOWAS. ECOWAS er konsensusbasert når det gjelder den type intervensjon, og da trenger du Sikkerhetsrådet for å få intervensjon. Så det blir veldig spennende å se hvordan det spiller seg ut i Afrika, om Sikkerhetsrådet kommer til å gi leeway. Jeg tror ikke det er så stor sjanse, fordi her er det stormaktsrivaliseringen i bildet, og da vet vi hva som skjer med Sikkerhetsrådet. Når det gjelder Norge, så tror jeg at i Norge så har vi hatt en slags tanke om at vi skal være tydelige og forutsigbare i vår utenrikspolitikk, og det, i forhold til FN har det vært enkelt. Vi støtter FN. Vi er for en regelbundet multilateral verdensorden. Hvorfor det til syvende og sist? Jo, det er jo to grunner til det. Det er at det tjener et lite lands interesser, et stort land med mye ressurser og med en stor nabo. Det er helt åpenbart at vi har en 1000 kilometer lang maritim grense mot Russland som folkeretten, ikke norske fregatter, beskytter. Sant? Det er grunnen. Det er grunnleggende interesser det snakker om, og så er det snakk om verdier. Og så er spørsmålet nå, tør Norge og lese det diplomatiske spillet bedre, sånn at vi vet hvordan vi skal navigere trygt i de neste årene? Tør vi? Altså, har vi kløkt nok til å hevde våre interesser og verdier, også når det ikke sammenfallende med de globale stormaktene, inkludert våre globale allierte? Og har vi mot nok til å støtte likesinnede stater, omtrent på samme størrelse med samme verdier og interesser som oss, selv om det kommer til å koste oss noe? Det er min utfordring til politikere. Og den skal vi ta med oss. Veldig kort, et råd til de dagens politikere, Torbjørn Agland. Ja, først så har jeg lyst til å si at når det gjelder OSSE, jeg må basere seg på enstemmighet. Man trengte ikke enstemmighet. Det polske formannskapet trengte ikke enstemmighet for å innkalle til et toppmøte for å hindre en krig. Det er i hvert fall helt klart. Det skjedde ikke bare. Men jeg har bare lyst til å ta en helt annen idrett, helt annen svar enn det kanskje forventes. Og det er det at det geopolitiske bildet etter denne krigen, som vil ta slutt før eller siden, vil være vesentlig endret enn det vi hadde før krigen. Kina vil framstå som en stor, ikke seierherre, men mye mektigere. USA vil framstå som mektigere, blant annet i Europa, fordi de østeuropeiske landene heretter stoler kun på en nasjon, nemlig USA. Og EU vil være like viktig som før. Norge må forsøke å påvirke så mye som mulig. Og jeg har lyst til å Henry Kissinger sa nylig en veldig viktig ting. Kina og USA bør komme sammen på toppnivå og erklære at vi er den største faren for verden. Det var han sa det. Og det er et tilfelle. For denne geopolitiske konflikten som bygger seg opp nå mellom Kina og USA er virkelig en stor fare for verdensfreden, som Kissinger sa. Vi i Europa er nødt til å forholde oss til alle disse aktørene. Kina, USA og også et Russland som ikke vil forsvinne. Min oppfatning er følgende. Det er at Norge bør melde seg inn i EU, stå sammen med de andre nordiske landene, både i EU og NATO. Begge organisasjoner vil være veldig viktige for sikkerheten i Europa, og veldig viktige i å påvirke de andre landene, spesielt vår hovedallierte USA. Det er min oppriktige oppfatning at Norden bør stå sammen nå i begge de to store organisasjonene som er så viktige for vår felles sikkerhet og for så mange andre ting. Når jeg sier at FN er sjakkmatt, så gjelder det krig og fred. Men FN spiller en enorm viktig rolle på mange andre områder. Og det er klart at en regionale organisasjoner som EU og NATO i den forbindelse vil være svært viktig for å styrke dette svære globale apparatet og å gjenreise respekten for folkeretten. Neste år så tar vi debatten om bærekraftsmålene. Da kan vi komme tilbake og snakke om det igjen. Vær så god, Henrik Urdal. En siste kommentar for deg.
Nei, jeg skal snikke inn ett til, og det åpenhet for FN-reformagendaen, som jeg synes det viktig at man også fra norsk side, selv når det da utfordret stormaktene, viktig å være åpen for. Det andre, som var hovedpoenget mitt, et punkt som vi ikke har snakket særlig mye om i dag, og det den store utfordringen med finansiering av globale fellesgoder, som en stadig økende problemstilling med redusert betalingsvilje, og der det utrolig viktig at Norge går foran, men både selvfølgelig i den formen vi gjør nå, men også ved å tenke nytt rundt hvordan disse globale finansieringsordningene kan reformeres. Og det har vi faktisk et panel om på den globale scenen som vi organiserer i morgen klokken 10, så de som er interessert i det, med Stefan Löfven, kan komme på det. Flott. Da skal vi takke disse tre av, og så skal vi få politikerne. Tusen, tusen takk. Veldig bra. Strålende, tusen takk. Dette kunne vi jo snakket om til i morgen klokka 10. Velkommen opp, tidligere utenriksminister Ine Eriksen Søreide, nå leder av Forsvars- og utenrikskomiteen, og Åsmund Aukrust fra Arbeiderpartiet, Ine fra Høyre og Åsmund fra Arbeiderpartiet, også i Forsvars- og utenrikskomiteen. Vi har nå 14,5 minutter til å løse disse store utfordringene, og så håper jeg dere bruker resten av uka til å diskutere disse viktige problemstillingene som har kommet opp her. Jeg hadde tenkt å spørre dere egentlig innledningsvis om dere var, på en måte, var enige i denne problembeskrivelsen, men jeg tror vi hopper rett til utfordringen fra Cecilie Hellestveit. Har dere mot nok til å støtte når det ikke gagner egne interesser? Ine Eriksen Søreide. Ja, jeg tror kanskje vi også må få lov til å tilby litt kontekst for svaret våre, hvis det greit. For jeg tror nok at vi kan dele mye av analysen om at det utfordrende for FN, og ikke bare for FN, men generelt for multilaterale organisasjoner nå, og det har å gjøre med større utviklingstrekk, ikke sant? At man har større stormaktsrivalisering, det mindre tillit i systemet, det en masse problemer FN-systemet ikke satt opp for å løse, og det mangel på reform. Og for at et system skal kunne fungere, for at folk skal bruke det og investere i det, så må det på sett og vis også kunne svare på de utfordringene vi har i dag. Vi la fram en melding om Norges interesser i det multilaterale systemet i 2019 og pekte på disse seks hovedutfordringene, men vi sa også noe annet som jeg mener viktig å ha med seg, og det at vi definerte det forpliktende internasjonale samarbeidet som Norges viktigste utenrikspolitiske interesse. Og det opplever jeg at det ikke noen politisk uenighet om heller, men det rett og slett fordi, som det var litt tematisert tidligere her, at for et land som Norge, så vi helt avhengige av at det internasjonale systemet fungerer. Det egentlig alle land. Men for små land så merker vi det før, hvis den sterkeste rett gjelder. Det tar lengre tid før Kina og USA merker det. Det tar kort tid før vi merker det. Så vi har jo egentlig bygd vår velferd, vår sikkerhet, vår økonomi på et fungerende multilateralt system. Og da jo vårt poeng, som jeg også opplever at det full enighet om, at vi må faktisk også være med på å ta ansvar innimellom for at det systemet skal fungere. Og da kommer jeg til det som var utfordringen fra Hellestveit. Og det var, jeg mener jo at vi i perioden i Sikkerhetsrådet faktisk tok en lang rekke, jeg vil si nesten litt sånn politiske belastninger for å få til det vi var opptatt av, og som langt fra tjente våre norske interesser. Vi brukte mye politisk kapital for å få gjennom resolusjonen om grensekryssende bistand til Syria. Det var vi helt innstillt på å gjøre. Vi utfordret både USA når det var nødvendig, Kina og Russland når det var nødvendig. Og det betyr ikke at vi lyktes i alt, selv om vi lyktes ganske godt med ganske mye, men vi tok på oss en god del oppgaver som et land på vår størrelse normalt sett ikke ville gjort. Men vi gjorde det, og vi brukte politisk kapital på det, fordi vi mente det var riktig. Og det mener jeg eksempler på måter Norge har tradisjon for å agere i det internasjonale systemet. Jeg tror nok at vi fremover kommer til å måtte gjøre det enda mer, rett og slett fordi at vi av de landene som for eksempel hele veien har vært opptatt av FN-reform. Vi har en kapital vi kan bruke på å utfordre de andre landene. Og jeg skal bare gi et siste eksempel på det. Da saken om Russlands invasjon i Ukraina kom opp i Sikkerhetsrådet, så var vi det eneste landet som viste til artikkel 27.3, som nettopp sier at stridende parter skal avstå fra å stemme i rådet. Ikke sant? Og det blant de tingene som jeg mener viktig å huske på, og som Norge må gjøre sannsynligvis mer av fremover, rett og slett fordi verden endrer seg. Mm. Og som Nærkrist, sikkerhetsrådsperioden til Norge ble jo delt mellom forrige regjering og nåværende regjering, som ditt parti også en del av.
du enig I dette fra Ine? Har Norge gjort nok? Kan vi gjøre mer når vi ser at handlingsrommet endret? Og du villig til å kanskje gjøre enda mer, all den tid det ikke gagner våre interesser også? Om vi gjør nok, jo svaret på alt, stort sett alltid nei. Man kan alltid gjøre mer, ikke minst I møte med de enorme globale krisene som verden står overfor. Men spørsmålet ble stilt om vi villige til å gjøre dette mot norske interesser? Jeg mener at man kan jo snu det på huet. Fordi at jeg mener at den viktigste interessen Norge har internasjonalt jo at det internasjonale systemet skal fungere. Og hvis vi handler I tråd med det, så mener jeg at det å ivareta norske interesser. Selv om man kunne jo sagt at det at Norge deltatt skal sitte I Sikkerhetsrådet, har det noen funksjon at Norge gjør det? Jeg mener at det kjempeviktig at Norge som et lite land, som har tillit over blant veldig mange av verdens land, tar på seg den oppgaven nå og da, og tar på oss andre viktige lederverv I FN-systemet. Så jeg mener jo at det enda viktigere I den tida som vi I nå. Og så til hovedspørsmålet jo om FN sagt, Matt, og det var jo veldig mange gode eksempler på at FN jo ikke har levert på de veldig mange viktige områder. Midtøsten et spørsmål, Syriakrigen, og ikke minst nå krigen I Ukraina. Paradoksalt nok så var det jo Russland som ledet Sikkerhetsrådet 24. februar for snart halvannet år siden. Så det jo, FN har jo virkelig I mange sammenhenger, ikke minst disse halvannet året, vist at det ikke er tilstrekkelig. At det på veldig mange områder hvor de mislykkes. Men man kan også snu det på hodet og si at på mange måter så FN blitt enda viktigere nå. FN ble jo laget etter 2. Verdenskrig med tanken om aldri igjen. Der jo ikke verden nå. Tilliten blant verdens land på bånd. Da det jo enda viktigere å ta vare på det vi faktisk har. I dagens verden så hadde du aldri klart å lage et FN-system. Du hadde aldri klart å lage en global organisasjon. Så nettopp det at vi har FN mener at det enda viktigere å ta vare på det i tida som kommer, med alle de problemer de har, som veldig, veldig mange. Men husk at FNs sikkerhetsråd faktisk det eneste stedet hvor ukrainere og russere sitter ansikt til ansikt og diskuterer med hele verden som tilskuere. Løser det noe? Nei, men allikevel så har det en stor verdi. Du skal få et spørsmål hvert øyeblikk inn, Eriksen Søreine, men jeg har lyst til å følge opp da Åsmund Aukrust, for du sier at nå det viktigere enn kanskje noen gang, og da jeg lyst til å ta utfordringen fra Henrik Urdal, som han var innom finansiering. Vi ser jo at store deler av de både viktigste landene I FN, men også de store liksom, bistandsmottakerne, de som har vært stabile finansieringskilder for FN, kutter I sine budsjetter. Norge har ikke kuttet, men vi ser at det for eksempel en stor del av midlene til FN som øremerket, altså til prosjekter, til land, sånn at man får mindre for å liksom, bygge opp selve systemet. Jeg tror det var Panorama Nyheter som kalte Norge nordisk mester I øremerking av FN-bistand. Du villig til å øke bidragene til FN og FN-organisasjoner? Ja, og det gjorde vi for eksempel I fjor, da vi la frem Nansen-programmet for Ukraina, så ga vi også mer penger til det globale sør. En del av de pengene går gjennom FN-systemer. Så må jeg bare si til den artikkelen om Panorama, som sa at Norge var nordisk mester, så tok de det nordiske landet pluss Nederland, så synes jeg at det var en veldig feil vinkling. For hvis du så på hva du faktisk ga I penger, så ga I Norge veldig mye mer penger enn så alle godt som alle land, andre land, bortsett fra Sverige, som jeg tross alt dobbelt så store som oss, også I ikke øremerka midler. Men det klart, det en balanse, fordi at også I Norge så vi opptatt av hva pengene brukes på. Vi har jo våre egne prioriteringer, seksuell og reproduktiv helse for eksempel, som har vært en viktig prioritering for Norge, og da blir av og til penger øremerka der, men det kjempeviktig at Norge står opp for at FN-systemet skal fungere. Jeg vil jo kanskje si da, at en svakhet ved hele FN jo hvor avhengig de av de nordiske landene. Og at der har jo FN gjort en alt for dårlig jobb egentlig da, med å skaffe seg flere inntektskilder. Det mange land, mange fremvoksende økonomier, som kan bidra veldig mye mer. Norge skal fortsette å bidra, men det egentlig en stor svakhet ved FN, at de så avhengig av noen land I verden. Ine Eriksen Søreide, kommenter gjerne på det, men så har jeg lyst til å høre, fordi vi har ikke så mange minutter igjen, men det sies jo gjerne at det ikke noen forskjell på norsk utenrikspolitikk, om det Arbeiderpartiet eller Høyre som styrer, at det man så like der. Jeg vil gjerne høre fra deg om du enig I det, og hva som eventuelt skiller dere. Ja, altså, vi kan jo godt ha en diskusjon om både EU og utdanning og helse I globale spørsmål, men og det, ikke sant, men det liksom en litt annen diskusjon, hvis vi holder oss til det som tema her.
så tror jeg nok det relativt liten uenighet. Og det kan jo høres kjedelig ut å si på Arendalsuka, der det skal være debatter. Men jeg tror faktisk det et helt vesentlig poeng, fordi for et land på vår størrelse, hvis vi hadde vært rivende uenig mellom de to store styringspartiene i Norge, som stort sett til enhver tid sitter i regjering en av oss, så ville vår mulighet til å bruke innflytelsen vår vært mye mindre. Altså noe av det som gjør at vi skal ikke si at skal ikke trekke linjen alt for langt tilbake, men for eksempel da, i forbindelse med sikkerhetsrådskampanjen, så var jo et av våre poenger at vi var en konsistent partner å stemme. Og det merker vi veldig godt, at land vet hva Norge står for på godt og vondt. Ikke sant? Noen dypt uenige, særlig de landene som ikke så gode på menneskerettigheter og demokrati. Noen veldig enige, men de vet i stor grad hva de får. Det også en styrke for Norge når vi driver fred- og forsoningsprosesser. Fordi det jeg kunne si i min tid som utenriksminister var at denne prosessen kan vi love kommer til å fortsette hvis det blir et regjeringsskifte. Jeg mener det en styrke, fordi det gir oss også vesentlig kapital på andre områder, og det at vi troverdige, og at vi i det store og det hele på disse områdene viderefører politikken, anser jeg absolutt ikke som noen ulempe, men heller en fordel. Så kan vi heller ta diskusjonen en annen gang om de andre tingene som utenfor dette feltet som vi uenige om, men jeg mener faktisk at det bra for Norge, for norske interesser, og for vår evne til å påvirke det som jo tross alt da vår viktigste utenrikspolitiske interesse, at det forpliktende internasjonalt alle samarbeidet fungerer. Men det ikke en fare da for at det blir litt idétørke, man kanskje liksom ikke villig til å egentlig øke bidragene så mye, for man egentlig like, altså det snakkes jo i FN nå at det det, vi trenger liksom nye ideer med kraft inn. Hvis ikke dere engang liksom kan ta den debatten og diskusjonen her hjemme, hvordan blir vi da internasjonalt? Vil vi være slik som Hellestveit utfordret dere på, og kanskje gå inn i nye diskusjoner, nye samarbeid, er dere villige til å utfordre hverandre på det? Ja, men jeg tror ikke nødvendigvis at det Åsmund og jeg som må være uenige for at vi skal fremme reformideer i FN. Og det mener jeg også har vært viktig at Norge har jo for lenge siden tatt initiativ til reformer både om bruk av veto og om utforming av sikkerhetsrådet, hvem som sitter i sikkerhetsrådet. Nå det jo, som alle her forstår, ikke opp til Norge alene å vurdere eller å bestemme hvordan sikkerhetsrådet skal se ut, eller hvordan veto-systemet skal fungere, men vi har stilt oss i spissen for de reformene. Fordi det en så helt vesentlig del for å få systemet til å fungere. Og det jo et arbeid som vi har holdt på med i mange år over vekslende regjeringer, så jeg mener jo heller at det at vi enige om det, gjør at det enklere over tid å få igjennom de sakene. Og så har vi jo diskusjoner, men det vi ikke nødvendigvis trenger å være uenige, men det å bruke diskusjoner som denne, eller alle andre innspill man får, diskusjoner med eksperter, forskere, andre, jo det som liksom bringer mye av dette framover, uten at vi nødvendigvis trenger å være politisk uenige om det. Nei, det jeg enig, det gjør det litt kjedelig da, men jeg ønsker jo at vi skal ha mer debatt om utenrikspolitikk i Norge, og det synes jeg bare positivt, det synes jeg veldig bra på Arendalsuka, at det mer internasjonalt fokus denne gangen, og vi ser jo at det et enormt internasjonalt engasjement i Norge. Det har jo ikke minst krigen i Ukraina vist, og hvordan nå alle norske kommuner tar imot ukrainske flyktninger. Vi ser jo hva slags frivillighet og dugnadsjobb det egentlig en dugnadsinnsats der i Norge, også for internasjonale spørsmål. Men så det sånn at internasjonal politikk som sikkerhetsrådet, da, det handler jo ikke om å få gjennomslag fra Arbeiderpartiets eller Høyres partiprogram, og så ser vi på en måte argumentert mot vest. Det handler jo om å få hele verden til å møtes. Og da det jo tross alt sånn i Norge at vi jo mer enige med hverandre i Norge enn vi med land som ligger langt fra oss. Så jeg mener at i utenrikspolitikken så det jo det en veldig bra at vi enige om det viktigste. For det gjør at politikken den samme, men den ikke sånn at den skifter med regjeringer av seg selv. Den skiftes jo med at verden forandres. På en rekke områder så har den jo skiftet seg den siste halvannet året, fordi verden ser annerledes ut. Men der har jo partiene på Stortinget vært med på litt den samme reisen, i litt forskjellig tempo. Til og med Rødt er jo nå jo alle partier, for eksempel enige i Nansen-programmet. Det var det vel ingen som hadde trodd rett før krigen startet. Det andre poenget at jeg tror at i utenrikspolitikken så vi litt flinkere til å ikke misforstå hverandre med vilje. Vi tolker hverandre i beste mening. I innenrikspolitikk så tror jeg alle partier av til kanskje kan gå i den fellen at de på en måte overdriver egentlig uenighetene og prøver liksom å tillegge motstanderne motiver. Det opplever jeg at vi i hvert fall i mye mindre grad gjør i utenrikspolitikken, fordi vi ser på det som en veldig viktig verdi at vi står sammen om de viktige globale spørsmålene i Norge.
skal prøve å kommentere på det inne i Riksnes allerede, og så nå tiden oppe, så du skal få lov til å avslutte veldig, veldig kort. Gjerne ja, nei. Er du villig til å gjøre en ekstra innsats, brette opp ærmene, slik at FN fortsatt den viktigste internasjonale organisasjonen om 20 år? Og så svar på det spørsmålet fra Åsmund Aukrust. Alt hva det innebærer av finansiering og politikk. Ja, altså, det jo det jeg mener vi har gjort i mange år også, fordi vi legger ned den innsatsen vi gjør, på samme måte som NATO også er helt avgjørende viktig for norsk sikkerhet, og vi nødt til å investere mye i NATO også. Så jeg tror ikke du finner noen stor uenighet her, eller blant noen som sitter i teltet her, om at det er, et viktig arbeid å videreføre. Det jeg ville si helt til slutt var at jeg tror en av de tingene vi kommer til å måtte diskutere mer fremover når det gjelder både FN og for så vidt det multilaterale systemet generelt, den splittelsen som nå blir tydeligere og tydeligere mellom øst og vest, mellom nord og sør. Og bare i løpet av veldig kort tid, så liksom, vi har jo sett at det er mange, veldig mange land som stemmer med Ukraina i generalforsamlingen, ekstremt få land som stemmer med Russland, men ingen av de to størrelsene er egentlig interessante. Det interessante er de 30 pluss landene i midten, store folkerike stater, veldig mange afrikanske land som lar være å ta side. Og der i det farvannet er det jo nå særlig Kina og Russland forsøker å få de landene med seg på sitt lag. Og så kan man si, har det så mye å si? Ja, det har veldig mye å si. Fordi det som er i ferd med å skje er jo at disse landene forsøker å omforme det multilaterale og folkeretten i sitt bilde. Det vil ikke tjene våre interesser. Og det er det perspektivet tror jeg vi må være veldig oppmerksom på fremover. Og det har noen konsekvenser, tror jeg, for hvordan vi tenker utenriks- og internasjonal politikk fra norsk og for så vidt annen vestlig side også. Mm. Tusen takk. For å svare veldig kort på ditt spørsmål, så er spørsmålet å svare på det. Ja, det er det ingen tvil om. Jeg tilhører en generasjon som har diskutert sikkerhetspolitikk egentlig mest teoretisk. Det har handlet om land som har vært veldig langt unna oss, og så har det handlet veldig litt om oss selv. Nå vet vi at sånn er det ikke lenger. Sikkerhetspolitikk, det handler om et blodig alvor. Og det foregår rett utenfor stuedørene til oss selv her på idylliske Arendal. Og der tror jeg jo at det Ina avsluttet med er et veldig viktig poeng, er at utviklingspolitikk, det handler også om sikkerhetspolitikk. Det var vel forrige uke eller to uker siden, så var jo veldig mange av de afrikanske lederne i St. Petersburg sammen med president Putin. Og det jeg mener jo at en stor svakhet som Vesten nå gjør, Vesten gjør mye rett, mener jeg, i Ukraina, men en stor svakhet vi gjør er at vi ikke er nok opptatt av det globale sør, med de store sikkerhetsutfordringer det kan vi få for oss selv. Fordi at hvis ikke vi engasjerer oss, er involvert, så er det andre som kommer til å ta det rommet. Russland, Kina, andre land. Derfor så mener jeg at også de utviklingsspørsmålene som jo FN er helt avgjørende for, er det veldig avgjørende at Norge og andre likestilte land tar et større engasjement. Først og fremst for å selvfølgelig, det er viktig i seg selv, at kampen mot sult, urettferdighet, fattigdom, det er det som får hjertene våre til å banke, men også fordi det handler om vår egen sikkerhet. Ine Eriksen Søreide og Åsmund Aukrust, tusen takk for at dere tok debatten sammen med oss, og tusen takk til alle som kom hit.